Du, drar du ikke litt langt nå, Thomas, å stille opp i et debattprogram i Radio Norge og snakke om noen sokkegreier? Er ikke dette her... Har du ikke... Det handler ikke om sokker. Jeg har mange sokker i skapet mitt som koster flere hundre kroner parre, som jeg til og med ikke bruker engang. Det gjør meg ingenting, men jeg har selv valgt å kjøpe dem. Nå handler det om at jeg skal stå opp på vegne av mange mennesker, bruke anledningen til å gjøre noe viktig for fellesskapet. Det er jo ikke måte på hvordan sånne store systemer prøver å tyne oss enkeltindivider hele tiden. Enten det er at vi er i en butikk og handler for masse penger, og så skal de ha en krone til for pose. Eller du er på hotell, og så må du tørke deg med samme håndkle hele tiden. Fordi hotellet er så opptatt av miljøet. Ja, skjønner. Men det, er bare... det er ikke riktig. Nei. Vi skal ikke finne oss i sånt. Urett skal man si fra mot. Nei, faen, jeg har glemt lommeboka også. Kan ikke du bare gi meg noen penger, så jeg får kjøpe meg noen kaffe og noen lunsj i kantina der. Jeg har glemt lommeboka med hjemme. Hva er det? Ja, men... Bare gi meg noen penger, jeg får kjøpe noen kaffe i kantina. Ja, men... Jeg kan ikke stå her på gaten og gi deg penger. Hvorfor ikke det? Du ser jo ut som en hore. Nei, fy faen, Thomas. Fy faen, du er så full av fordommer, vet du det? Du skjønner nå at du fornærmer tusenvis av kvinner rundt omkring som velger å kle seg litt annerledes enn deg og meg på vinneren. Og som kanskje bor på østkanten i stedet for vestkanten. Du skjønner det? Okay. Nei, du skjønner det, hva du står her og sier nå. Jeg spiller altså en jævla hardt arbeidende, litt småsexy dame som kjemper for skjønnen sin. Ja, greit. Ja. Men det er kanskje ikke... Det betyr ikke at jeg ser ut som en prostituert for det, vet du. Tror du ikke at de jentene som står her ser forskjell på dette her og hva som er å være prostituert? Nå gir du meg penger med en gang. Fy faen, gi meg pengene, sier jeg da. Ja. 200 minst, takk. Unnskyld, bare si at det der er ikke det du tror. Du kan bare slette det bildet. Ja, ok. Ja, for det har ingenting med det du tror er det. Jeg, det er min samboer, og hun er skuespiller. Ja, og det er en del av jobben hennes å kle seg på den måten. Ikke bra på gata. Nei, jeg har ikke gjort noen... Jeg har ingenting med det å gjøre.